Lag en LED-lampe på 120 watt for bruk til videoopptak eller fotografering. Det er full beskrivelse av hvordan du gjør dette i denne videoen. Det er til og med tegninger i SketchUp som kan lastes ned fra videobeskrivelsen under. Tegningene er også i PDF og kan skrives ut og settes sammen for å lage en mal og skjære ut materialene fra. Her ser du også hvordan man sørger for at lampen kan brukes til videoopptak uten problemer, selv om man bruker LED som er koblet opp mot strømnettet på vekselstrøm, og som normalt vil skape dårlig videoopptak med flimrende bilde. Følg med så får du se hvordan man klarer å få 3 LED-brikker på 30 watt til å yte 120 watt til sammen. Det er viktig å være klar over at selv om det er en LED-lampe, er det høye spenninger involvert som er potensielt farlige. Og så over til hvordan dette gjøres. Det brukes 3 LED-brikker beregnet mot tilkobling til en nettspenning på 110 volt, ikke 230 volt. Men disse 3 kobles i serie. Enkel hoderegning sier da at vi trenger 330 volt for å få nok spenning til å drive disse. Og dette får vi til ved å sette inn en brolikeretter og en kondensator til å holde jevn likespenning etter brolikeretteren. Toppspenningen i sinuskurven for 230 volt er 230 ganger roten av 2, som er 1,4, og det blir da 322 volt. Noe som er tilstrekkelig for å drive 3 slike LED-brikker. På grunn av kondensatoren vil LED-brikken lyse hele tiden og ikke skrus av og på 100 ganger per sekund, noe den vil gjøre uten kondensator. De vil derfor også yte mer, målt effekt er 120 watt og ikke 90 watt som man skulle forvente. Alle komponentene kan kjøpes på eBay, og jeg legger ved lenker i videobeskrivelsen til alle komponentene som er benyttet. Skriv ut malen fra PDF og teip de sammen om nødvendig. Lim de på finerplaten med limstift og skjær de ut. Puss og trim om det er nødvendig. Bor ut hullene. Gjør klar for å lime sammen delene. For å sikre at de ikke sklir etter å ha hatt på lim, og om man presser de sammen, kan man lime inn en trepinne på 2 plasser. Jeg bruker en grillspyd trepinne på 3 mm i diameter. Sørg for at pinnen ikke går for tregt i hullet før man har på lim, da det kan bli vanskelig å få igjennom når limet kommer på. Ved å merke den ene siden med 2 streker, sikrer man at det blir satt sammen samme vei som når man borer ut hullene. Resultatet ser jo riktig bra ut. Da er det tid for å skjære ut aluminiumsplatene. Jeg bruker 2 mm plater, som også er for kjøling og reflektor i lampa. Lim på malen med limstift og skjær de ut. Jeg bruker et eget blad i båndsaga beregnet for metall. Så er det klart for å bukke platene. Bakstykket går greit med en enkel platebukker. Det er verre med reflektoren, derfor har jeg laget en tegning til 15 mm finerplater som man skjærer ut, slik at man kan bukke reflektoren i en vanlig skrutvinge. For at vinkelen på reflektoren skal bli lik rundt hele, her 45 grader, så skråskjærer jeg platene med 23 grader ved å stille vinkelen på 67 grader. Her vises hvordan reflektoren kan bukkes ved hjelp av tvinger og skrustikke. De øverste platene festes med skrutvinger, og de nederste settes inn i skrustikka. Lag en avstand mellom platene på 2 mm i front, bak settes de inntil hverandre. Skråskjæringen på platene sørger for at de får riktig vinkel. Frontplaten er i 3 mm pleksiglass,
som er matt for å få en mest mulig jevn belysning. Denne formen er blant annet kjøpt hos Biltema. For å lage hullene til LED-brikkene og sørge for at de blir riktig og nøyaktig plassert, legger man LED-brikkene i riktig avstand på et ark og markerer hullene med en blyant. Fest arket i reflektoren på riktig sted. Sett sammen de 3 aluminiumsplatene og fest med teip, slik at man kan bore hullene gjennom alle 3 platene samtidig. Bor først ett av hullene i hver ende. Sett igjennom en skrue i disse slik at platene ikke flytter seg innbyrdes når de neste hullene skal bores. Sørg for at gradene rundt hullene fjernes, slik at platene kommer helt inntil hverandre når de skal settes sammen. Dette er viktig på grunn av kjøling av LED-brikkene. Tilpass festet til bakstykket slik at det passer inn mellom aluminiumsplatene. Merk av til hull og utskjæring, og bor og skjære ut. Bor ut hullet i aluminiumsbakstykket. Bruk bakstykket i tre som en mal for at hullet skal bli boret riktig i begge ender av aluminiumsbakstykket. Finn malen til boksen og skjær ut delene til boksen som skal holde de elektroniske komponentene. Lim sammen delene, men putt et papirark imellom hvis du ønsker at boksen ikke skal feste seg og bli en del av resten av lampeholderen. Her ser du de elektroniske komponentene som skal inn i boksen. En likeretter, denne tåler 800 volt og 6 ampere, som er mer enn tilstrekkelig. En kondensator på 470 mikrofarad som tåler minst 400 volt. Sørg for at denne er koblet riktig vei. Dobbeltsjekk at komponentene er koblet riktig før man tester og setter i kontakten. Se på diagrammet og koblingsskjema. Lodd sammen LED-brikkene i serie. Sørg for at ledningene ikke blir for korte mellom brikkene. Siden LED-brikkene har sin egen innebygde brolikeretter, har polariteten på brikkene ingen betydning når man lodder de sammen. Jeg bruker varmepasta mellom aluminiumsplatene for å sikre god varmeledningsevne og maksimal kjøling for brikkene. Lodd på strømledningen til brikkene. Plasser noe som isolerer for varmetap fra loddebolten under brikken når man lodder, ellers kan det være vanskelig å få loddetinnet til å smelte. Tørk bort overflødig varmepasta i reflektoren. Så kommer den viktigste ledningen, jordledningen. Bruk en plateskru som går gjennom alle 3 platene. Sørg for at den er riktig koblet helt ut til støpselet. Første test. Ja, det virker. Og den viser en effekt på 124 watt. Det er viktig å feste ledningene med en strekk av laster, slik at de sitter ordentlig fast. Jeg har gjort noen tester med infrarødt kamera for å sjekke temperaturen. Jeg lot lampen stå på en time før jeg målte temperaturen, og den kommer opp i rundt 140 grader på selve den gule dioden, og rundt 100 grader på elektronikken på brikken. Allikevel så holder den effekt på 120 watt, det vil si 40 watt per brikke, som egentlig er oppgitt til 30 watt. Jeg har tidligere testet disse brikkene i ulike sammenhenger og funnet ut at de er ganske robuste. Hvis man kjører de på overspenning, vil elektronikken på brikkene sørge for at effekten og lysstyrken går ned. Det samme gjelder hvis de blir for varme. Derfor så gjelder det å kjøre de på riktig spenning og nok kjøling for å få en optimal lysstyrke. Noen temperatur er ikke oppgitt av fabrikanten, men noen Google-søk indikerer at slike brikker burde klare rundt 120 grader. Så denne lampen har en temperatur som er litt i overkant av dette.
men den ser ut til å fungere greit allikevel. Men levetiden på LED-brikkene vil antagelig gå ned hvis man ikke har mer kjøling. Således kunne kjøling på denne lampen med fordel vært bedre ved å ha mer aluminium med overflate mot luft. Dette kan gjøres å sette inn en plate til mellom bakstykket og festeplaten som holder pleksiglasset. Denne kan bøyes 45 grader bakover. Den behøver kanskje ikke være 2 mm, men det burde holde med 1 mm plate her.